Klokka er litt over halv ti, og jeg driver og lager meg frokost. Så jeg skal lage meg havregrøt. Synes også det er litt kaldt, så jeg har på meg morgenkåpa. Jeg er litt redd for at jeg kommer til å pusle litt i dag. Jeg skal ikke pusle ferdig, for det skal mamma få lov til å være med på, men litt kan jeg jo pusle. Bortsett fra det så har jeg null planer i dag. Jeg vet, det er en ting jeg vet som jeg har som jeg gjerne vil gjøre i løpet av uka, så det kan hende jeg begynner på det i dag, og det er å få rydda i hylla i gangen, som nå egentlig er dekt til av dette, den duken som dere ser bak meg når jeg filmer i speilet, som henger på dodøra. Jeg har lyst til å, det er der jeg har alle puslespillene, sånn, jeg har lyst til å få rydda der, for der er det kaos. Frokosten er ferdig, og jeg lurer på om jeg skal spise den mens jeg pusler litt. Jeg mener, det er jo nok av brikker, så jeg tror mamma kommer til å rekke å få, liksom, få pusle mer, men jeg kan jo pusle litt grann. Jeg glemte tida helt, så nå har jeg sittet her nesten en time, men jeg har fått gjort litt, som dere ser, jeg har fått satt sammen den her. Noe av brikkene hadde vi funnet i går, men jeg har fått satt på Jafar-teksten, og jeg har funnet en del av brikkene sånn at jeg kunne sette sammen mye av det, og så tror jeg at den skal cirka der. Den har jeg bare fått satt på den ene brikka på, for den gjorde jeg og mamma, dem fant vi brikkene til i går. Den her har jeg fått pusla litt på. Her har jeg samlet brikker som jeg synes er ganske, hva skal jeg si da, tydelig at jeg skal klare å finne dem, men jeg har bare ikke sjekket enda. Her ligger ting som er til et av bildene, som er det Jafar-bildet her. Og jeg har fått satt sammen litt mer av Jafar som hypnotiserer sultanen. Jeg fant en brikke til her, jeg har fått satt sammen litt der, jeg fant en brikke til den. Dette her er også brikkene som er samlet til bildet som skal være her. Da har jeg tenkt å begynne på hylla bak her. Så tar vi ned. Herregud, se på det kaoset her, ja. Det er sånn som skjer når du har det bak teppet, vet du, for da blir det gjemt. Så jeg tenkte jeg skulle begynne med puslespillet. Så fort det blir litt ryddig her oppe, sånn. Føler jeg liksom at det blir litt lettere å jobbe seg nedover. Jeg tror kanskje jeg bare må begynne med å ta alle puslespillene ned. Jeg driver og jobber med å lage et sorteringssystem på puslespillene, så jeg skal jo prøve å ha bare Disney-puslespillene i esker, og så skal jeg legge de andre i poser. Jeg har vist det i en vlogg tidligere. Her er puslespillet jeg fikk til jul av Guro og Petter med panda på. Åh, jeg lurer på om jeg skal begynne å pusle det når jeg og mamma er ferdig med det Jafar-puslespillet. Det her tror jeg kommer til å ha lyst til å ha i esken, fordi at jeg synes det er så utrolig fint. Vi har også et Harry Potter 3D-puslespill som vi fikk tilsendt i posten av en av dere. De fleste av 500-brikkene puslespillet har jeg jo lagt i poser allerede. Jeg er ikke helt sikker på om jeg har lyst til å legge Disney-puslespillet med 500-brikker i poser, eller om jeg skal beholde dem i esken også, fordi jeg skal beholde alle de andre puslespillene i esker, men vi får se. Jeg måtte ta meg morgenkåpa, for jeg ble veldig, veldig varm. Et av spillene som lå oppe i hylla der, er dette store Ludo-spillet. Gigant Garden Ludo. Det er ca. 178 cm ganger 178 cm. Jeg mener å huske at det var første gangen jeg var på Ullared jeg kjøpte det. Hvis ikke det var den gangen jeg var der sammen med mamma, Guro og Petter. For Guro og Petter har et om jeg tror jeg bare kjøpte med to stykker, at jeg kjøpte ett til meg og ett til Guro. Det har jeg planer om å ikke ta ut esken. Forhåpentligvis så får jeg jo et opphold til på Kato-senteret. Og da har jeg tenkt å ta med det og donere det til Kato-senteret. For spesielt nå som korona foregår da, så er det litt begrenset av aktiviteter å holde på med i helgene for eksempel og sånne ting. Så jeg tenkte det at det her er jo en fin ting å ha, for det er til å spille ute.
Og jeg hadde egentlig tenkt til å få Guro til å ta det med, så jeg kunne donere det når jeg var der første gangen. Og så glemte jeg det litt. Så derfor så har jeg tenkt å ta det med når jeg skal inn neste gang. Hvis jeg ikke kommer til å få et opphold til, så skal jeg reise ut og så skal jeg levere det uansett. Så det skal gå til Cato-senteret uansett. Så det skal jeg kvitte meg med, men jeg får ikke kvitta meg med det riktig enda. Jeg er ferdig med første stabelen. Alle Disney-puslespillene. Og på toppen så har jeg lagt de to Harry Potter-puslespillene vi har. Det har kommet ufattelig mye fine Harry Potter-puslespill i det siste. Blant annet så har de en serie, jeg husker ikke, jeg tror det er 1000 brikker, eller så er det 500, men de har ett puslespill per film. Hvem har lyst til å samle alle dem? Jo, jeg! Da er to stabler ferdig. Rad nummer to er ikke like fin som rad nummer én, men det er fordi at alle de er like typer. Her blir det mer blanding og ymsediv, men det får gå. Så jeg har da tatt Disney-puslespillene i bånd. Så har vi ett sånn impossible puzzle som vi også har fått tilsendt av en av dere. Som dere ser her ikke kommer til å bli veldig lett å pusle. Enda et Disney-puslespill, så la jeg de to Disney-puslespillene med 500 brikker. Og så har jeg lagt Harry Potter og to panda-puslespill som jeg har på toppen. Jeg liker at det blir like høyt da i hvert fall. Selv om rad nummer to ikke er helt fin, sånn som rad nummer én. Og neste sted jeg tenkte å rydde nå er kaoset på toppen her. Om jeg vil si at jeg er helt ferdig? Nei. Men jeg har kommet et godt stykke. Puslespillet er sortert. Jeg har flyttet de andre puslespillene og spillet på den siden. Når jeg fikk tømt oppå kommoden. Og så har vi i denne dunken så står det, er det YouTube-stash, kaller jeg det. YouTube og podcast egentlig. Det er et par mikrofoner oppi her. Så har vi denne morsomme, jeg vet ikke hva det heter. Bak der står der vi lager bildene til podcastene. Her så ser dere kokulerer med Norway Twins stasje. Som bare står som det skal ikke stå der, men jeg setter der nå enn så lenge. Og så har jeg fått rydda også i bokhylla, sånn at ikke det ligger så veldig mye bøker oppå hverandre. Den delen av bokhylla her brukte jeg til noe helt annet, men jeg har fått tømt den og satt da bøker inn her i stedet. Jeg skal få gått gjennom bøkene etter hvert, sett om det er noen jeg skal selge eller gi til Fretex, lese de jeg har lyst til å lese. Hvis ikke de ender opp på favorittlista mi, så kommer jeg til å kvitte meg med dem etter at jeg har lest dem. Det er et par bøker som jeg er sånn, det må jeg ha. Det er hovedsakelig den hylla her. Det er Land of Stories, bøkene til Chris Colfer. Fantastiske bøker. Han har jo nå kommet med, eller han har begynt på en ny bokserie som jeg tror tredje boka kommer i september eller noe sånt, men den har jeg ikke fått lest, så det må jeg få lese. Så har vi Everything, Everything av Nicola Yoon. Det er også en film. Jeg har sett filmen. Filmen var veldig fin, men jeg liker boka mye bedre. Så har vi Wonder. Det er favorittboka mi. Dere har hørt meg snakke om den mange ganger. Det er også film. Filmen der også. Fantastisk bra. Prepare to Cry. Så har vi Wake, Fade and Gone, som er den bokserien som jeg leste for ikke veldig lenge siden, som jeg leste ferdig på en dag eller noe. To dager var det vel. Som jeg har lyst til å beholde. The Emerald Atlas. Det er også en bokserie. Jeg har bare første boka, men jeg har lest flere av bøker, for jeg hadde dem for mange år siden. Kjempefine ungdomsbøker, men jeg synes jo de er kjempefine da. Disse er noen som jeg har lyst til å lese. Jeg har ikke lest dem enda. Ikke lest dem enda. House of Secrets-bokserien også. Fantastisk bra. Jeg har bok 1 et eller annet sted her også, men jeg bare vet ikke helt hvor den har blitt da. For dette er 2 og 3, men kjempebra bøker. Og så har vi Fantastic Beasts and Where to Find Them. Den har jeg heller ikke lest enda. Den har vi lest. Dette er en sånn scratch-bok som jeg fikk til jula pappa og kjæresten hans i 2019 vel. Som er noe alla sånn som du sitter og maler, bare at her driver du og skraper bort i stedet. Så jeg har en del bøker jeg skal få lest meg gjennom, sånn at jeg kan bestemme om jeg har lyst til å kvitte meg dem eller ikke. Men jeg synes jo ikke det er så verst her nå i forhold til hvordan det så ut i stad. Selvfølgelig så kommer det ikke til å se helt ryddig ut, for puslespillet kommer til å bli liggende sånn. Jeg har også fått lagt flere puslespill som jeg har lagt i poser oppi en skuff, og jeg fikk tømt en skuff. Her er også litt sånn YouTube-stash, og her oppi her så har jeg bakgrunnene som vi henger opp og har bak videoene. Og så har vi noe som pappa kjøpte en gang vi var i London, som er bildet av meg og Guro, som er da et laser et eller annet inn i, skal vi se, hvis jeg setter den der, så synes jeg kanskje bedre. Ikke spør meg hvordan de lager det. Jeg er veldig fornøyd med hva jeg har fått til
med å rydde på den hylla, men nå skal jeg ta oss og slappe av litt igjen. Jeg har veldig mensesmerter i dag. Jeg har prøvd å ta en smertestillende, men det funket veldig lite, så jeg tenkte at jeg skulle slappe av litt igjen. Jeg merker det også ganske godt i beina at jeg var ute og gikk på isen i går, men det hjalp faktisk å holde på hylla og stå litt, og så har jeg gjort litt øvelser mens jeg har stått og ryddet, så har jeg kun gjort litt strekkeøvelser og sånne ting på bena, så det hjalp. Men nå skal jeg prøve å se om jeg kan komme meg gjennom denne bølgen av fantastisk behagelige mensensmerter. Og så kan det nok hende jeg pusler litt til. Tid for litt mat igjen. Jeg har laget meg et rundstykke med avokado og serrano skinke på. Jeg vet ikke om dere ser avokadoen, men han er på der. Jeg har sittet og pushet litt igjen. Jeg har kommet litt lenger på denne. Jeg har kommet litt lenger her. Jeg har fått plassert litt på selve pushespillet, så nå tenkte jeg at jeg skulle tømme de brikkene som ligger inne her, for det er bare random brikker, så jeg skal tømme det som ikke ligger der det skal være, sånn at jeg kan plassere inn de tingene som jeg har pushlet litt på, sånn at de kan ligge der de skal ligge på puslespillet, for da kan det bli lettere etter hvert når jeg finner kanter på rammen og sånn, og få koblet de sammen. Da gir jeg meg med puslinga for i kveld. Jeg føler at jeg har fått gjort litt grann, men det er betydelig mye mer igjen til meg og mamma. Da sier jeg også natta i samme slengen, folkens. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.